Vers till liksom första vers. Glade jul, helige jul, änglar dal ned i skjul, hit vi flyver med paradisgrön, god vi ser vad vår Gud. Ja, med de tonene fra Jostein Kirkenes om misjonsbefalingen, så åpnet vi, vet du, studio direkte her i kveld. Og vi har jo da dette som vi har her nå, det er jo da i en julegave til Visjon Norge. Og
det som målet vårt, det jo at 5000 gir da 300. Og gjennom det så får du jo denne fantastiske da kalenderen, Kongenes konge, som du ser alt det som av bilder for hver måned som går. Her har du da Simon, eller du har Zakarias her, som var, og så har du Maria og Josef som på vei opp her til tempelet, og sånn. Og det jo et fantastisk arbeid som blir gjort her. Når du ser da ser du alle kostymene, du ser disse settingene her også, og det jo et stort arbeid som da ligger bak her. Og jeg tenker på dette her, for det jo Guds rike som vi holder på å bygge. Visjon Norge jo ikke bare en TV-kanal, det jo mye, mye mer. Og det jo det som vi også ønsker å presentere. Men jeg tenker på hva David sier her i første krønikebok, det 29. kapittel, da han snakker om offring til tempelet. Og han sier da til, så det kan være nok av gull og sølv og alt det som skal være av gull og sølv, og alle slags arbeider som kunstnerne skal utføre. Og så står det, hvem nå villig til i dag å fylle sin hånd med gaver til Herren? Og det jo det vi spør om også. Hvem nå villig til å fylle sin hånd med gaver til Herren? For når du gir en julegave, så det ikke først og fremst det Visjon Norge du gir, men du gir det til Herren. Og så står det, da kom de villige med gaver, både familienes overhoder og Israels stammehøvdinger og høvesmenn over 1000, over 100 og oppsynsmenn over kongens arbeid. Og de ga inn. Og så står det i vers 12 her, rikdom og ære kommer fra deg. Du råder over alle ting, og i din hånd styrke og makt til å gi storhet og kraft til alle. Så pris vi deg nå, vår Gud, og lover ditt herlige navn. For hvem vi jeg, og hva mitt folk, at vi skulle være i stand til å gi en frivillig gave som denne? Fra deg kommer det jo alt sammen, og av det som din hånd har gitt oss, har vi gitt til deg. Så det jo så herlig at når vi frelst, tatt imot Jesus som vår Herre og frelser, ja vel, så vi jo da blitt forvaltere av Guds godhet og Guds nåde. Og av de pengene vi har, og de ressursene vi har, så ikke det våre egne, men alt tilhører Herren. Med alt det vi og alt det vi har, så tilhører vi Herren. Og det jo fantastisk. I kveld så har jeg med min kone her. Halleluja. Og Inger, ja, her står vi på omtrent dag og natt, og dette med julekalenderen, eller det jo ikke julekalender, det jo Kongenes konge. Ja, det jo en vi har jo laget en julekalender. Ja. Altså, det vi i Norge er vant til som julekalender, det jo kanskje fordi man har vokst opp med det, Jan. Ja. Ikke sant, å se på julisk makegata og... Ikke sant? Og alle de andre, så har jeg sett på masse julekalender sammen med barna mine, mens jeg lagde barnetv. Ja. Og tenkte jo alltid at hvorfor har vi ikke laget noe som går en julekalender som handler med barn å gjøre? Ja. Så det var i tankene mine i mange år, plutselig. Ja. Så, og så hadde jeg hadde en idé ganske tidlig, men den ble kastet vann på, for jeg tror ikke det var ikke tida for det. Det var ikke noen til å lage den heller, for å si det sånn. Så, men 2015... Ja. Våkna jeg opp på Hallingskarvet, vet du? Opp på fjellet, vet du? Der det åpenbaring. Ja. Så da var det akkurat som jeg bare kjente Gud sa at nå! Ja. Og da begynte du å skrive. Ja, og det var jo... Og manus. Ja, og det som var i hjertet mitt, det var jo om disse vismennene. Mm. Og det jo fordi jeg tenkte at det en historie, de så stjerne, jeg mener, ikke sant? Jeg husker jo også alltid broren min, han fortalte meg hvordan sjømennene også bare, de styrte etter stjerne. Stjerne jo på en måte tegn, altså, det handler jo ikke bare om astrologi. De jo satt der, de brukte jo vei, jeg mener, vikingene brukte det, andre sjøfarere brukte det,
også til å finne fram. Ja. Ikke så tenkte jeg, det så mange ting vi ikke vet om stjerner. Jeg husker jo til og med, vi var på en av de første, som, når vi skjøt en av de første scenene. Ja, og da var det en av disse som jobbet, som sa at stjerner ikke det bare satellitter da? Og jeg bare sånn, what, liksom? Og da tenker jeg, da det så mange unge som har mistet det. Ja. Så jeg tenker på det fascinerende, og, ikke sant? Altså dette her med kameler, og det er østen, og det er spennende, ikke sant? Så tenkte jeg å dra inn veldig mye av det, for det er liksom en sånn veldig liten del hvor du bare ser de komme og så tilby, så ser du kameler, men så er det ikke noe mer. Mm. Så det var liksom det som var det, altså selvfølgelig historien rundt hele Jesu fødsel. Ja. Og så var det dette her, da vi har jo Gaudet som har drevet med drama også i mange år, så han, når jeg kom og sa ideen til han, så sa han, du vet jo at du må ha med Herodes for å få med på en måte den onde og den ille delen, ikke sant? Fordi at det er jo sånn at det er jo ingen seier uten kamp. Og det er jo, i hvert fall her på jorda, så er det jo sånn at vi må leve med alt som har med djevelen og fienden og motstand og sykdom og alt vi skal bekjempe. Ja. Og da er det jo klart, her ser du Herodes da. Men det som er fantastisk, det er jo, se på hva dere ser bak der. Ja. Tempelet står på tempelhøyden. Ja, ja. Det er jo sterkt, for denne moskeen som står der nå. Det er jo en proklamasjon, rett og slett. Nettopp. Den skal jo bort, og tempelet skal reises, så da skal vi Men ikke ta fall, det. Men i hvert fall så sto noe tempelet der først. Ja, ja. Og da, hvis du vil ha denne kalenderen, ta og ring inn, eller vips inn, 300 kroner eller mer, så er det din. Og så vær med, og da også da når du har den på veggen, så da er det også for at du skal være med og be. Be, ikke om at den blir ferdig. Ja. Og da har vi nådd, da, hvis vi får opp tavla, så har vi nådd 1906. En ting til jeg bare vil si kort. Fordi at jeg tenker på det som er litt viktig. Det, ikke sant? Vi trenger både bønn og midler, både Visjon Norge. Det er jo en del av Visjon Norges. Det er jo barnetevearbeidet vårt, egentlig. Du hører jo til det, så det er jo det. Bare at det er veldig stort. Men det som jeg tenker på, Jan, neste år er det 2024. Mm. Og det er en tusenårsfeiring som Olav den Hellige, kristne av Norge. Ja. Og det, altså at det kommer på jul i 24 dager da, i desember neste år, at det er hele visjonsfamiliens gave til det tusenårsjubileet. Amen! Tenk deg det! Så jeg mener, dette er jo teamwork. Jeg mener, kom ikke her, altså, er ikke det enmannsshow på noen som helst måte for noen. Og det er at alle må være med å bidra for at dette her skal til. Men tenk deg at da kan vi være med og levere en skikkelig sånn jubileumsgave. Det kan vi. Ja? Hele Visjon Norge-familien. Til Norge? Ja. Da får de Jesus igjen, altså. Da det går de ut av jubileumsåret med Jesus 24 dager til ende. Da skal vi høre misjonsbefalingen igjen, og så da får vi en oppdatering her nå. David Sagen, han flyr opp og ned trappa her, og fordi at du ringer. Så Gud velsigne deg. I stille gränder av tindrande jord i kväll och tusen barnehänder mot himmelen ljusa hej och glade med sång dig hälsar sin bro Come over.
Der låg han med høy til pute og gret på si ringesel. Men englene så der ute på Betlehems aude Der sång dig for første gången ved natt over Davids by. Den evige himmelsången som alltid är ung och ny. Ett vers till. Där sång dig for første gången ved natt over Davids by. Den evige himmelsången som alltid är ung och ny. Og da har jeg den store gleden av å ønske alle hjertelig velkommen til å feire nyttårsaften her med oss I Visjon Norge. Dette skal skje på Visjonskrolla I Rosenkransgaten 355, og alle så hjertelig velkommen. Og jeg tenkte jeg skal slå et slag på hele gjengen fra Syng med. Dere vil også komme den kvelden. Den skal begynne klokken 19, og det blir nydelig mat. Vi får servert kanapéer, bløtkake, kaffe og kaker. Vi skal ha fyrverkeri, masse god sang og musikk. Sissi og Johannes Kringlebotten kommer. Og så kommer Mona Selseng Edvardsen. Du får høre Ragnhild Angel. Målfrid Leibjølle. Så hvis du har lyst til å være med, så det fint om du melder deg på. For vi må beregne litt med denne maten. Og da kan du sende en sms til 911-63-411 og skrive hvor mange det som kommer. Kom endelig og feir nyttår med oss her I Visjon Norge. Ja, der så vi Astrid med opplysninger for andre ting som skal skje utover året. Og nå... Utover året? På nyttårsaften? På nyttårsaften. På slutten av året, skal jeg si. Utover året. Ja. Og her har du kommet inn gaver I mellomtinger. Wow, så da. Det mange som vil ha kalender. Og, så hyggelig. Ja. Så her har det kommet på Vips siden vi var inne sist da, så det nå... Ja, det 21.000, og det blir mange, mange pakker det. Og ja, detaljene på det forskjellige, men det 22.10.10. SMS, der har vi 600 kroner fra Ålgård, en anonym på 1200, Ålesund med 300, Moi med 600, og Drammen med 300, og Rissa med 1000. Hjertelig, hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. Ja. Fantastisk, og så det noen på telefonen som har kommet. Se her, vet du. Ja. Jeg holder på å si navnet igjen nå. Ja. Fra Mjøndal til Mjøndalen. Yes, det det. Det rett og slett Mjøndalen. Det det, vet du. Det tusen hjertelig takk skal du ha. Og så det ifra Orebe Ols. Ja, hva står det? Olsevik. Olsevik. Ja. Olsevik, det må det være. Ja. Olsevik. Vil ha kalender, står det. Ja. Ja, men det får du. Alle som 300 eller mer får denne fantastiske Kongenes konge-kalenderen. Med bilder for hver måned. Fikk vi deg inn der, eller? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke sett ordentlig gjennom den her så fersk. Nei, det tror jeg ikke vi rakk. Kanskje på slutten. Kanskje det blir neste år. Ja, vi får se. Blir nye neste år. Kommer en oppdatering. Ja, du så. Var jo i studio hele går, du, David. Ja, det var i går kveld, eller formiddag, ja. Nei, ikke går kveld, går på dagen. Går på dagen. Full arbeidsdag. Det var gøy. Ja.
Ja, det var veldig fint, så det var veldig bra. Han var veldig flink. Da fikk vi sett på det også, og Kongenes konge på nært hold, hvordan den produserer og sånn. Og for meg var jo det også nytt, og det var veldig spennende og veldig gøy å være med på, og veldig proft. Ja, og så tøft du var. God kvalitet. Det var veldig ja. Fin. Fint kostyme også. Herlig. Ja. Yes, vaktene er klare. 3221 1313, og VIPS 2210, og SMS har vi i kveld også. Vi venter på telefonen. Vi skal vise tavla neste gang, venner, tenker jeg. For nå står de klare på scenen. Ja. Og klar for litt mer musikk, og så kommer Guds ord etterpå det igjen. Lovsang i natten klinger ett gledens bud. Himlen till jorden bringer hilsenen i fra Gud. Kan du så synger du med? Änglarnas sang förkynner vad som är skett i lund. Gud har för världen synder en av som första gången lyder det ut vår jord. Jesus har gett oss sangen frälse för vär som tror. Och vi sänger änglarnas sang förkynner vad som är skett. Har för världen synde gitt sin en vårne sömn. Kom och ta del i gleden, sing nå i juletid. Tack han för frälsen, friheten som han till oss har gett. Och vad sin vill sang förkynner vad som är skett i lund. Gud har för världen synde gitt sin en vårne sömn. Ännu som första gången lyder det ut vår jord. Jesus har gett oss klangen frälse för vär som tror. Och vi singer änglarnas sang förkynner vad som är skett i lund. For världen synde gitt sin en vårne sömn. Vi synger ett vers till. Kom och ta gled i gleden, sing nå i juletid. Tack han för frälsen, freden som han till oss har gett. Sang förkynner vad som är skett i lögn. Har för världen synde fått sin en vårne sömn. Änglarna
denne sang forkynner hva som skjedd I lønn. Gud har for hver en synde gitt sine gårne. Og vi sier det en gang til. Englene sang forkynner hva som skjedd. Jule- og nyttårsfeiring på Hallingskarve Fjellstue 22. desember til 1. januar. Det vil bli god mat, sosialt fellesskap, Guds ord og tilbedelse. Pastor Jan Hanvold, Asia-misjonær Bjørn Tore Johansen og pastor Viktor Petrenko vil være sammen med alle dere som ønsker å feire jul og nyttår I fjellet. Ja, da har vi vel kommet I julestemning her, regner jeg med. Og jeg har fått det privilegiet å dele Guds ord her til å begynne med. Og jeg må si, det som jeg har tenkt veldig mye på, det hvor viktig det å kjenne den tiden som vi lever I. Og hvem var det som hørte budskapet første gangen? Jo, det kom en hærskare av engler og forkynte at en frelser var oss født. Og disse hyrdene på marken, de trodde det de hørte. Og de gikk for å se om det var slik. Og jeg har tenkt på det her. Hvor når du ser hele Jesu liv også, han kom jo fra himmelen, ble født av en jomfru på mirakuløst vis, fordi han var Guds enbårne sønn. Og han ble født som et menneske for at han skulle bli prøvet I alt. Og man skulle tro det at når han ble født, da ville presteskapet, da ville yppersteprestene og levittene og alle skriftlærde stå på geledd og glede seg over det som hadde hendt. Men de kjente ikke sin besøkelsestid. Og jeg har tenkt på et ord som veldig kjært for meg, nettopp fordi at jeg gikk ut av skolen uten å kunne lese og skrive, og så det lærte Herren meg. Men I hvert fall så han har skjult det for de vise og forstandige, og åpenbart det for de umyndige. Og det står til og med at når Jesus sier det så frydet han seg I den hellige ånd. Og det forunderlig. Og jeg tenkte på det, tenkte at jeg får være med. Jeg som ikke kunne salmeverset når jeg gikk på skolen. Jeg har fått møte Jesus og blitt født på ny. Og så kjenner jeg det at denne brannen, den har jeg fått I hjertet mitt. Og det her, ja, det julebudskapet. Ja, nå skal dere høre her. Jeg har lyst bare å lese noe fra Lukas evangeliet. Og det da må jeg ha på meg noen andre briller her, ja. Skal du se, det står I Lukas kapittel 2. Og så står det I vers 26. Og se, det var en mann I Jerusalem som het Simon, en rettferdig og gudfryktig mann. Han ventet på Israels trøst, og den hellige ånd var over ham. Det var åpenbart for ham av den hellige ånd at han ikke skulle se døden før han hadde sett Herrens Messias. Herren
Men han kom til tempelet drevet av ånden, da foreldrene kom inn med barnet Jesus for å gjøre med det som skikken var etter loven, tok Simon han i armene sine og lovet Gud og sa, «Herre, nå lar du din tjener fare herfra i fred, for mine øyne har sett din frelse, som du har berett for alle folks åsyn, et lys til åpenbaring for hedningene og en herlighet for ditt folk Israel.» Og vi kunne lest videre her. Men jeg tenkte på det. Hvem var denne mannen, Simon? Han var en enkel mann som vandret med Herren. En som hadde forventning, og Gud hadde talt til ham at han ikke skulle se døden før han hadde sett Herrens frelse. Og han trodde det, og i rette tid. Den hellige ånd kjente tiden, og for å kjenne tiden, så må vi leve i den hellige ånd, vet du. Og det gjorde han. Så han kom drevet av ånden inn i tempelet. Og der kommer Josef og Maria værende med dette lille barnet i armene sine. Og med en gang så vet han hvem det er. Og kanskje rykta det godt. Ja, men hun... Han er jo født utenfor ekteskap, kan man si. Man kunne kanskje rykte om det ene og det andre, men han tvilte ikke. Han bare går imot, og så tar han Jesu barn i armene sine, løfter det opp mot himlen. Og datteren min, eldste datteren min, ga meg et maleri som hvor da han står, Simon står og løfter Jesu barnet, og det henger i stua hjemme. For de ordene her, det han rød i hjertet mitt, så fantastisk, fordi at det, selv om ikke jeg har noe utdannelse når det er teologisk, så vet jeg en ting. Og vet du hva det er? Han har åpenbart det for de umyndige, for å gjøre de vise til skamme. Og tenk at jeg kan få lov til å fryde meg over at Jesus, han kom til denne jord. Han ligger ikke lenger i krybba, men han er den som kom ned her, og så levde oss som, ja, man kan si, når han var i tempelet som 12 år, så vet vi hva som skjedde. Og det er mange som sier det, at da ble han undervist av de skriftlærde. Jeg tror rett og slett han underviste dem. Rett og slett. Jeg tror. Og han visste hvem han var. Og det er fenomenalt. Og derfor er det om å gjøre at vi vet hvem vi er. Jeg vet hva jeg var, men jeg vet også hva jeg er, fordi at jeg har fått møte, halleluja, sannheten i den lille Bibelen. Så har Gud elsket verden, at han gav sin sønn den enbårne, for at verden som tror på ham ikke skal fortapes, men av evig liv. For han sendte sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Dommen tok Jesus på seg, kjøpte meg fri. Jeg er en ny skapning i Kristus Jesus. Og du som ser på i kveld, må julen bli en virkelighet for deg. At det lille barnet, det er Jesus, han som er all makt i himmel og på jord. Han har betalt din synderegning. Han ga livet sitt for deg, for at du skulle bli fri fra fordømmelse, fri fra din synd, bli en ny skapning i Jesus Kristus. Han elsker deg, derfor, som jeg siterte, har Faderen i himmelen og Jesus selv elsket deg så høyt at Jesus ga livet sitt. Faderen ga sønnen for din skyld. Ta imot Jesus, og det vil bli en uforglemmelig jul for deg. Amen. Amen.
Skal vi ta den sangen nå? Ja, jeg kan holde sangboka for deg, Selma, hvis du vil det. Det går sikkert greit, skal vi se. Og da må jeg bruke den mikrofonen her. Ja. Forstår jeg? Sånn. Du tar armen under her. Sånn, ja. Skal vi se. Sånn. Ja. Der ser du. Nå skal jeg synge Åge Samuelsens eneste julesang. Og den er ikke bare om det lille barnet som lå i krybba, men her følger vi Jesus ifra han ble født og til han står opp fra de døde. Halleluja! Og så får jeg prøve. Nå får jeg bare si veldig kort her da, at noen kanskje mener at jeg ikke kan verken spille eller synge. Men jeg er veldig frimodig, så jeg gjør det likevel. Sånn er det. For du vet at vitenskapen er kommet fram til det at humla ikke kan fly. Men det vet ikke humla om. Derfor flyr hun. Og så sier jeg, humla flyr, og jeg synger. Gitarren var litt høy, kanskje. Kan vi se da? Kanskje du skal holde boka på meg likevel, du? Jeg holder, jeg. Ja. Nå skal vi se da. I Betlehem fødtes en konge stor. Han fødtes i trange kår. Hans fader som høye vår var med han fra år til år. Som tolvårs Gud var han vis og klok, for skriftlær han var til besvær. Han leste ut ifra skriftenes ord, han var den han er. Men harmen ble stor hos det tvilende folk da han sa seg å være Guds sønn. Han var jo Guds egen sannhetstolk i ørkenen en levende brønn. Lide så lammet sprang, og blinde fikk syne igjen. I sanden han var en kilde vann, de fattige og lidendes venn. De kloke søkte å fange han i ord, og stanse hans henders verk. Men Jesus han var jo en konge stor, og alltid han ble den for stark. Da kalte de sammen det store råd, nu skulle han ryddes vår. For trettende sølvfenger ble han forrådt av Judas Iskariot. Foraktet og spottet og hånet han ble, men lydig han var Guds lam. De spikret han og på forbannelsens tre, han tok på seg synderes skam. Da kampen var i end, og han råpte full vrak, og forhenget revnet i to. Og mange
oppsto igjen, for folket de levende sto. Tre dager han lå der I jordens mull, se det var profetenes ord. Men Jesus sto opp I sin kraft så full, for han jo en konge stor. Han lever, han lever, Guds egen sønn, I sannhet han den han var. Og snart skal han komme så herlig og skjønn, og hente oss hjem til sin far. Han lever, han lever, Guds egen sønn, I sannhet han den han var. Og snart skal han komme så herlig og skjønn, og hente Amen. Ja, herlig ord og sang og musikk, vet du. Halleluja. Og her har det kommet inn gaver I fleng, så nå leser jeg litt opp her. På Vipsen så det altså 5000 siden sist, og det veldig mange som gir 300 som vil ha kalender. Det også forskjellige summer, så vi så takknemlige for alt. Og vi skal vise tavla etterpå også. SMS har det kommet inn 1000 fra Mandal og 300 fra Ørje. Så der ble det to kalendere der også. Husk egentlig å notere gjerne mobilnummeret ditt I tekstfeltet på Vipsen. For det kan være greiere for oss å sende deg en kalender I sånn måte. På telefonene så det jo fullt kjør her nå. 300 kroner Brønnøysund. 1000 kroner fra Vang. Vi har fått 300 fra Skaun. Vi har fått, her står det kalender, ja. 300 fra Lavik. 300 fra Skien. Og det flere kalendere her. Oslo, 300. Vi har fått en partner her som har gitt før 300 og 500. Ønsker kalender, ja. Den god. Det var nemlig fra Fredrikstad. Og så har vi da Sveio med 600. Vi har fått på, ja, det ei som har vipsa på Vips, ja, og det var 500. Ringer inn og vil ha kalender. Vi har fått 300 fra Tonstad, 300 fra Kjeldebotten, halleluja, og Kongsberg med 300, og Stadlandet står det vel, det det? Ja, 300. Det var de tallene, så da kan vi bla litt kjapt I den kalenderen, bare for å vise veldig enkelt. Her det januar, måned med bilde, og så går det nedover. Vi har februar med bilde, og det her blir det snakket mer om inne hos Jan, tenker jeg, I fra studio. Men det flotte bilder, produksjoner til Kongenes konge, så den kalenderen her må du få med deg for 2024. Ring, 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 og vips, og send en sms, og så kan vi vise tavla nå. Hvordan ligger vi an? Jo, det har nemlig blitt her. 123 enheter hittil I dag, og vi har jo gått over de 2029, står det der på totalen. Så da har vi rundet de 2000 I hvert fall, og så skal vi løpe og sjekke etter flere lapper. Inger nede hos telefonmaktene nå, men Vips og SMS'en alltid klar. Da setter vi videre I sendingen, og jeg tror det skal bli enda mer sang og musikk, før Jan klar med de første gjestene heretter. Så følg med og gled deg! For kongenes konge god. Stråler rundt vår jord, og himmel.
Tusen takk til Peggy her, og det jo bare så fantastisk. Vi kom jo skikkelig i julestemning her. Og takk til deg, Henning Breivik, for det du delte Guds ord her. Og jeg har med min kone også her i studio i kveld. Og dere kjenner jo hverandre. Ja, vi gjør det. Vi gjør det. Du vet, når jeg ble frelst, vet du. Ja. Så var det jo broren min som fiksa det, for å si det sånn. Ja. Så han dro meg med i sin menighet til Skien, på troens liv. Ja. Og der var Henning. Ja. Og kona og jeg, sånn. Og det var liksom det at broren min ble så glad i deg, og mammaen min, og jeg husker tanta mi kom fra Oslo, og bare, å, det er så koselig med Henning, når Henning er der, husker jeg så. Så det når jeg ser deg, så liksom, så får jeg, det er så masse gode minner. Og så er du så godhjertet, og det som kjennetegner deg, som den kjærligheten og den brannen til Jesus, Henning, det er jo det som på en måte kjennetegner deg, da, som er den inderligheten, og du er så glad i Jesus, og alt i brann, og alt er liksom, ja, veldig hjertevarm. Ja, så du, når du får møte Jesus, og du kan si, mange som tenker at jeg har hatt en tøff barndom, fordi jeg er jo født med hareskår og åpen kane og det greiene der, og ble jo litt mobba da, men du vet, det var en hissepropp, så jeg tok igjen jeg, så var ikke noe fare med det. Klarte meg veldig godt. Men altså, det som var det verste for meg, det var det at, altså, når jeg var liten, så var ikke mamma og pappa frelst. Men, og når jeg begynte på skolen og fattet det med Jesus, vi lærte jo det på skolen den gangen, vet du. Ja, det var det, vet ja. Du. Ja. Da vet du det at det gikk opp for meg at det med Gud og Jesus, det er virkelig. Mm. Og da fikk jeg sånn lyst og lengsel etter å bli mer kjent med Jesus da. Men så visste jeg jo det at jeg var en rampegutt. Så du kan si det som stengte for meg hele tiden, det var det at Jesus vil ikke ha noe med meg å gjøre. Det var det, den fordømmelsen hele tiden som plaga meg, kan du si. Men i hvert fall
jeg ble født på ny. Fikk møte Jesus. Og når du da, fra det ene sekundet til det neste, det altså du tenker, det er umulig for meg. I neste øyeblikk, en visshet. Jeg er ren. Jesus har frelst meg. Da blir du så begeistret, vet du. Du vet ikke hvilken vei du skal stå på. Men da er det best å stå på begge to. Så er du sikker, for å si det sånn. Men altså, det er bare så vidunderlig. Det er livet med Jesus. Og jeg fatter ikke at noen kan klare å leve i den verden vi lever i dag, uten å ha den tryggheten som Jesus gir. For det er en trygghet under alle omstendigheter. Og jeg bare tenker på et ord. Og det er at han har tilintetgjort døden, ført liv og uforgjengelighet fremfor lyset ved evangeliets synd. Så det er veldig sterkt. Jeg har lest det i mange år. Men plutselig så ser du noe som ikke du har sett, fordi du får en erfaring. Mm. Og jeg tenker på deg, Jan, som har vært igjennom det tøffe du har vært igjennom. Mm. Her på selveste julaften for noen år siden, ja, så står jeg på kjøkkenet og blir så rar. Aha. Og svimmel og går ut på stua, og da husker jeg ikke mer. Da var jeg borte. Heldigvis var jeg yngste datteren vår hjemme. Og hun var klar i huet, så de ringte 113. Så de var der på et øyeblikk, bare forklare hva de skulle gjøre med meg og sånn, til de kom. Og jeg tenkte, når liksom jeg kom litt til meg selv, så tenkte jeg, nå reiser jeg, tenkte jeg. Men det jeg erfarte så sterkt, han har tilintetgjort frykten for døden. Og det var det jeg kjente, lever eller dør, jeg hører Herren til. Amen. Det var altså, for meg var det likegyldig om jeg ble her, eller om han tok meg hjem. For det var det beste for meg, men så tenker du på kona, og så tenker du på barna, og så tenker du på julefeiringen, og så skal de oppleve at pappa dør midt på julaften, liksom. Så jeg begynte å tenke litt sånn. Men altså, jeg ble kjørt på sykehuset, og jeg sa, kjære Gud, jeg har lyst til å være hjemme på julaften. Og de sjekket meg og undersøkte meg og sto på. Nei, du kan bare reise hjem. Det er ingenting som feiler deg. Så kom jeg hjem igjen. Og fikk feire jul. Du fikk egentlig liv i gave igjen, du, den julaften der. Da fikk jeg liv i gave. Ja. Og nå har jeg måttet blokke ut noen årer og litt sånn da. Senere, kan du si da, men... Men så det var nok en forløper for det. Men du, når du snakker om dette her med frykt for døden, for jeg husker for noen år siden, så husker jeg, var tanta mi, så hun hadde vært med oss, vi prøvde jo å vinne disse her, både mammaen min og tanta mi da, og de var litt skeptiske da. Ja. Men så hadde jo tante, hun var jo til og med oss på misjonstur, og hun er hjemme nå hos Herren sin, og så husker jeg, kom og sa, vet du hva, jeg har sånn dødsfrykt, Inger. Så sier jeg, har du dødsangst, sier jeg? Ja, men er ikke du kristen da? Og da hadde ikke jeg snakket om henne på flere år, for det var en periode vi ikke hadde. Og så sier jeg, ja, men jeg kjenner mange kristne som har dødsangst, sier hun. Så sier jeg, plutselig så bare detter ut, og for det, når hun hadde vært med oss, så sier jeg, ja, men tante Reidun, sier jeg, ikke halleluja kristne. Og så begynte jeg å le. Husker, og vet du hva som skjedde etter det? Så mistet hun frykten. Det var akkurat som det bare forløste, for da hadde jeg vært så lenge borte fra også den type kristendom. For hun, altså fordi at det,
Ikke sant? Altså, for når man virkelig frelst og født på ny, så trenger man ikke å frykte, for da man jo egentlig allerede død, så om vi bare lukker øynene og blir bort, så går vi rett hjem til Herre. Det ikke noe dødsfrykt, vi går jo hjem til Jesus. Mens folk som ikke sikre på sin frelse, de har fortsatt frykt. Ja, det det. Men tenk, han kom for å kjøpe oss fri fra all den frykten. Og jeg skal fortelle, du vet, den djevelen en djevel, vet du. Ja, det det han er. Ja, han er en djevel. Og du vet det at når jeg var nyfrelst, så plaget han meg stadig med det der at får du pistolen i finningen, og vet, hvis du får nektet Jesus, så skyter vi deg. Ja. Og da kommer du til å svikte, liksom. Den der plaga meg hele tiden. Men så satt jeg og leste om når de gikk over Jordan og inn i landet. Og så var det som Gud åpenbarte for meg. Han stilte meg spørsmålet, når delte vannet seg? Jo, når de gikk. Ja. Og da gikk det opp et lys for meg. Jeg trenger ikke den kraften nå, men når jeg får oppleve den, da trenger jeg det. Ja. Og det satte meg fullstendig fri. Så da ble jeg fri. Men sånn kan djevelen også komme og plage oss. Men han gjør det. Og vet du hva jeg kjenner? At det er noen der ute som sitter og har den frykten. Og har dødsfrykt som ikke har blitt forløst. Kan ikke du be for dem, Henning? Ja, kjære Jesus. Jo, Herre, vi bare takker deg. For du er en sannhet, Herre. At du har seiret over døden. Det står at døden kunne ikke holde deg. Men straffen for vår synd er døden. Men du har kjøpt oss fri fra dommen og straffen som vi alle skulle ha, nemlig døden og frykten for døden. Men du Herre, jeg ber i Jesu navn at det må gå opp et lys. Også for mange kristne som er redde for å dø, kanskje. Men i Jesu navn at de nå kan bare få lov til å hvile i deg. Halleluja. Og du skjønner det. Det er du som ser på nå. Jeg vil bare si deg en ting. Når din kropp væres til grava om det skulle skje, så er ikke du der? Nei. For da er du hjemme i herligheten, du. Ja. Da er du inn i paradis. Halleluja. Ja. Så, ikke sant? Man tenker ofte som menneskelig. Men den kroppen her, den skal bare tilbake til jorda. Men du skjønner det at det er noe her inne som lever og som har seiret over døden. Amen. Halleluja. Halleluja. Og du som ikke har opplevd det, Jesus, han ønsker å sette deg fri fra frykten, fra angsten, fra det som plager deg. Ja. For du skjønner det at Jesus har betalt prisen. Men hvis du ikke tar imot den, da må du betale synderegninga di selv, og det er en evig fortapelse. Men vit en ting, Jesus har betalt for deg, så ligger du i fortapelsen en dag, så er det ikke hans skyld. Han har gjort alt for deg, fordi han elsker deg. Det var umulig for Jesus å bli i himmelen, for grunn av han elsker deg så høyt. Halleluja, takk og lov. Og du må se de tingene der. Da blir du glad i Jesus. Da blir du kjempeglad i Jesus. For jeg elsker han. Han er og blir min store kjærlighet. Halleluja. Tusen takk skal du ha, Henning, for at du kom, og at du også var med her, og nå må vi gå ut på kolsenteret til David, for nå hører jeg bjello. Ja, vi er på kolsenteret igjen. Og det kommer inn, og det kommer inn. Gaver på gaver på gaver.
Og her det altså, siden sist, så det Laksevåg med 300 kroner. Bardufoss med 300 kroner. Har gitt før ønskerkalender denne gangen, står det. Og så Hokksund, 1000 kroner. Vi fikk 300 igjen fra Skien. Vi har fått 600 ifra Ski. Og Ski igjen med 300 kroner. Og så det Voss med 400 kroner. Dette var SMS-gaver. Hjertelig, hjertelig takk. Så på Vips siden sist vi var inne. Det litt spennende å kikke på også. 10.000 står det her. Halleluja. Og det 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300, 600. Mange forskjellige summer. 1000, 2000 her også. Så hjertelig, hjertelig takk. 22.10 til dere. Og skriv mobilnummeret ditt i tekstfeltet på Vipsen, så det lettere for oss å spore opp og kunne sende en kalender sånn sett. Så det kan være veldig greit. Ja, vi har fått på telefonene 300 fra Oslo, Østby med 300 kroner, Kleppe med 500 kroner, Kjømme med 1200 kroner, vi har fått Stavanger her med 600 kroner, og Hokksund igjen, halleluja, med 300 kroner. Vi oppdaterte, alt i orden, og vi kan snu oss. 161 har det kommet nå, det flere kalendere der, vi har 2067 totalt, og målet vårt 5000 av våre givere som gir 300 kroner. Så nå vi jo snart halvveis her. Yes, jeg kan også minne om som i går at vi har Bibel i kveld også. Til deg som gir 7000 eller mer, så sender vi en studiebibel med register som en påskjønnelse. Fantastisk, så det mulig å få tak i en bibel i kveld også. Det vel slik at vi fikk flere enn forventet, så det ekstra hyggelig. 7000 eller mer, eller 300 eller mer, og så det kalender. Men uansett, all god gave så bra altså. Vi helt på slutten av året, og vi skal oppsummere etter hvert, men nå blir det mer musikk. Misjonsbefalingen her, halleluja. Det alltid like veldig, veldig bra, og vi gleder oss for denne kvelden her. De blir også med i morgen, og i overmorgen, tror jeg. Men følg med i kveld. Vær så god, misjonsbefalingen. Fortsett å synge en sang til her sånn. Jeg har bare lyst til å ha et lite hyggelig juleminne her før jeg synger den sangen. Det nummer 18, gutter. I hvert fall så var det sånn hjemme hos oss, der hvor jeg vokste opp. Når det var julaften, det var en fantastisk dag.
Vi gledet oss som bare det. Vi visste at denne dagen skulle være spesiell. Og hjemme hos oss der hadde vi noe som nesten ikke var noen andre steder. Der var det noen spesielle personer som kom. Det kaltes for Lucy Langnatt, og jeg hadde jo aldri hørt om Lucy Langnatt før. Men i hvert fall Lucy Langnatt hadde hvite, krokete bein og sprang i underbuksa på morgensida med bustete hår og godterier til barna. Og det var jo da selvfølgelig pappaen min som kom inn. Han kom inn fordi at han var glad i meg. Og han, og da tenker jeg på det, det var jo en enkel, liten, hyggelig greie, men jeg tenker på det å kunne være glad i hverandre og sette pris på hverandre. Nå har vi hørt fantastisk her om Guds kjærlighet, og jeg har bare lyst til å si at julen er jo også en familietid. Det å ta vare på hverandre, ha tid til hverandre, sette seg ned og prate litt og ta vare på hverandre, for vi lever i en veldig stressa tid. Alle har det travelt, både små og store. Men få lov å ta i hverandre og si, ta vare på hverandre. Og være sammen og si at jeg er glad i deg. Du betyr noe for meg. Og jeg skal synge en sånn liten julesang nå. Det er jo en del som har synget den sangen før. Men nå skal jeg synge den der lille, vi får kalle det for litt av julesviske. Det er jo fint med svisker i jula, vet du. Natten går till ro. Huset är alene runt julen och oss to. Under träd ligger nå allt du har.
stille bøn for store og for små. For jeg vet at fred på jord er det største vi kan få. Takk skal dere ha så langt. Ja, jeg vil jo også benytte selvfølgelig anledningen til å si tusen, tusen takk for det at du og dere har stått med oss i det året som i ferd med å ebbe ut. Vi har jo mange programmer igjen, sånn sett, men nå det snart jul, og vi så takknemlige for den store Visjon Norge-familien som da har stått på, så vi klarte da å redde bygget vårt fra at vi måtte selge det og leie det tilbake. Det var bare tusen, tusen takk for det. Og det klart, når vi gikk inn i 2023, så kalte vi det året for en triple anointing, altså en tredobbelt salvelse. Og det trang vi virkelig, for da hadde vi jo et underskudd da på 11,5 millioner kroner. Det var jo veldig mye. Og derfor måtte vi selvfølgelig be og ta drastiske tiltak for å få liksom gjelda ned og kostnadene ned. Og det har vi jo holdt på med da i hele 2023. Og det er jo mange ting som skal til for at vår virksomhet skal gå, for det er jo mer enn egentlig bare TV. Vi har jo disse fire søylene. Det sjelers frelse, som det viktigste. Så det helbredelse og de syke, og så det misjon, som vi holder jo på med. Og så det da Israel og de jødiske folk. Og bak kulissene så det jo mange ting som foregår for å få dette programmet til å gå her nå. Så det jo to lydteknikere. Det to som sitter der og ordner bilder. Det kamerafolk her, og så videre. Og med meg her i studio nå, så har jeg Emanuel Wist. Velkommen skal du være, Emanuel. Takk så mye, Jan. Vi ser jo ikke så mye til deg, men du her rundt. Hvor lenge har du vært hos oss nå? Ja, snart 10 år. Det snart 10 år, wow! Det bare noen dager kvar, så det 10 år. Ja. Tiden går fort. Ja, tida går fort, og du har jo gifta deg nettopp. Og det har jeg gjort med. Ja, og kona di har fått oppholdstillatelse. Det har hun, så det helt fantastisk. Ja, men akkurat nå så holder jo, altså, vi hadde jo da to lager som vi betalte ganske mye for. Og da fant vi ut det at ok, vi må bruke og utnytte TV-bygget. Så da har vi flyttet inn her nå. Så det her jo gamla tekniska avdelningen der teknikerna satt tidigare. Nu har det blivit lager. Ja. Det var egentligen en plan vi hade från starten när vi flyttade till Mjøndalen. Ja. Men så behövde vi kontorplatserna. Nu har vi haft möjlighet att flytta teknikerna upp. Så nu sitter de uppe. Ja. Och här har det då lager. Ja. Det är ju mye mindre enn det var tidligere. Det var jo mange hundre kvadrat i lagret vi hadde. Helt riktig. Og så da for å tømme dette her, så har vi da kjøpt da en container her. Yes, helt riktig. Så det er en den kom her på tirsdag. Ja, riktig. Ja. En 40-fotare. Vi hadde jobb med å få den der containeren ned den lilla backen. Det var han, chauffören som kjørte den. Ja. Han visste hva han drev med. Ja. Så nu ser vi her når jeg åpner opp den, at her inne så har vi da börjat å stable inn ting. Og den er bred nog så at du kan ställa pallar. Og fortfarande ha caser stående ved siden av så man kan trilla ting in og ut. Men vi må jo tenke litt annorlunda her. Vi kan inte ha ting som ligger i pall, kan vi då ta ut ur pallarna. Det är inte så tunga ting. Så kan man stabla ting uppe i där.
Ja. Så detta är ju ting som inte trängs och står varmt och tört. Alltså det som är i kejsar är ju låst, alltså slutna kejsar, och det annat är det extra kabling, kabelgator som ni ser. Mm-hmm. Och datasafen som står där inne är tom för tillfället. Allt som är i den är i boxar inomhus. Ja. För att det ska klara sig då. Nettopp. Så nu håller vi på. Jag är bara här inom och säger hej till dig. Jag håller på att tömma det sista på lagret nu. Och så gör i ordning det sista. Det ska ju ryddas och städas. Och det är ju, som du sa, väldigt stort. Och då, egentligen, så då sparar ju då hela den husleja. Ja. Så vi har kuttat då kostnaderna drastiskt ned. Ja. Så det är ju tack vare att den jobben som du och det har gjort, att vi har kunnat göra det. Så situationen var nu, det är att vi bara har ett underskott nu på 1,5 miljoner kronor akkurat nu, men vi har tro för att i löpet av dessa två veckorna nu att vi ska få nulla ut det också, så vi har sorte tal, att vi går i ett överskott. Så det är klart, du har ju jobbat otroligt mycket, dere, du och de på tekniska tatt. Ja, det blir ju det. Men det är ju, när man gör en sån här sak som detta, så tar det ju tid. Och det vet vi ju. Så man måste bara ge hjärnet i ett par veckor, och så när man är färdig så har man ordentlig sån, vad heter det, vinstfölelse. Man har liksom lyckats att göra någonting väldigt bra. Ja. Och nu ser vi målet, vi ser slutten. Ja. Och det känns att vi är snart färdiga, och snart kan vi ta juleferie på onkel. Ja, det blir gott för dig och din kone. Ska du fira jul i Sverige, yes, med dina kära föräldrar? Det är planen, det. Det blir Mollys första jul i Sverige. Så det blir kul för henne att få uppleva svensk jul. Ja, det är topp. Ja, det är ju fantastiskt den jobben du gör, både med lyd, du är ju lydtekniker, och jag menar, du är ju, vad ska jag säga, nästan som vi ser det i Norge, som poteta. Ja, lite pomfri, lite potetmos, lite. Ja, och det är ju det som är så fantastiskt med dig och din fru också, som arbetar här, och samt det hela staben, alltså att de är villiga till att göra allt för att få detta att gå. Och det har varit ett tufft år, hvor vi har mått permittera folk. En tiotal stycken som har varit i permission, och någon har slutat, självklart. Så vi är så tacknämliga för att vi har kommit i mål, för att säga det så, i 2023. Ja, absolut. Ja. Så vad är det som, vad har du lärt här? Vad jag har lärt här? Från Norge. ensam är inte stark. Man måste vara, som ett team så gör man ting mycket bättre. Ja. Och så måste man lära sig att se från andras perspektiv. Jag som ljudtekniker tycker att ljud är viktigast. Han som bildtekniker tycker att bild är viktigast. Ja. Du som programledare tänker att innehållet är viktigast. Men det blir ingen tv om man inte har alla bitarna. Ja. Så det har jag lärt mig, att det är viktigt att inse att det krävs så många, och det är så många som vill göra det bästa. Ja. Så man måste ge plats till att, så alla kan. Ja. Men det tror jag är någonting jag har lärt mig här. Speciellt som man lär sig här. Ja. För det är, här har man möjligheten att se det på ett annat sätt. Mm. Man får utveckla sig, som du sa, jag kan göra mycket olika ting. Jag är lyd, och så är jag tekniker. Jag har gjort lite foto. Ja. Så det, många olika ting. Ja. Ja. Så man får sätta det från olika perspektiv. Det är vi så tacksamma för, Emanuel, och ha dig med på laget, dig och din kone nu. Ja. Så då säger jag tusen tack för att du kom här i studio och var med, mens denne flyttingen skjer, foregår. Tack ska du ha. Ja, då må vi få en uppdatering. David, vad sker här nu?
Ja, her skjer det mye, og det er jo så moro når man jobber sammen med dyktige mennesker her på Visjon Norge, og den effektiviteten vi gjør sammen. Og dette med den konteineren som er på utsiden her, dette er besparelser som er kjempe, kjempeviktig. Her er det kommet inn siden sist. Bergen, paradis står det her. Vær velsignet, står det. Takk for det. Gud velsigne deg også. Også Holmestrand her da, med 1200 kroner. Stavern med 500. Vinnesvåg med 300. Mjølkeråen med 1000. Og Voss igjen. Nei, ja, Voss, ja. Utenfor Bergen, vel. Med 300 kroner. Også Bybrua med 600 kroner. Det var mange kalendere der. Nå får vi mye å pakke. Jeg tror jeg vi må få noen sånne ungdomsarbeidere. Få litt ekstra hjelp. Ekstra hjelp i ferien. Ja. Ja. Og så, her er det da 500 fra Haugesund. Yes. Og 300 fra Bodø, og de vil ha kalendere. Alle vil ha kalendere her. Absolutt. Så bra. Ja. Amen, yes. Enda flere, da. Skal vi se Halden med 1000 og Kongsvinger 500. Yes. Ja, og så er det på Mysen, det er 300 og 500 ifra Rypefjord. Ja, amen. Det har jeg ikke hørt om 96-10. Ja. Ja, og så alvorlig, det kalender er 300 fra Bergen og Hønefoss 300. Tusen hjertelig takk, for det er jo herlig. Det er jo herlig julegave. Det er jo julegave på julegave til oss, til Visjon Norge. Ja. Og så er det 700 kroner ifra Rolfsøy. Amen. Og 300 ifra Sandefjord. Og 500 ifra Randaberget. Og så er det... Ja, det er... Jeg vet ikke hvor det er enn jeg også. Skal vi se her da? Her står det vel... Lillesand, vet du. Det sto der, det sto ikke der oppe. Der også, ja. Og ja, de har sendt inn før, ja. Og det var også på Vips. Ja. Takk, Vips. Mm-hmm. Og 500 fra Vadsø og 300 fra Fredrikstad. Og de vil alle ha kalender. Ja. Men du, vi har en annen type gave. Det har vi også. Vi har, for den som gir en gave på 7000 kroner, ja. Fordi at behovet er mange, så får du med en... Studiebibel. Da får du norsk studiebibel. Ja. Så det... Det er bra, og det er med register og hele pakka. 7000 eller mer må man gi da, som du sier. Ja, og så må man si fra at man vil ha den bibelen, kanskje. Men det sjekker vi opp. Ja, ja, det er fint å skrive det på, sånn som det... Ja. Mm. Også til deg som gir på Vips også, hvis du vil ha kalender, eller for så vidt bibel, skriv inn telefonnummeret ditt i tekstfeltet, for da er det lettere for oss å kunne ringe opp, rett og slett. Ja, for på Vips er jo det vanskelig å kunne sende hvis ikke vi har adressa. Ja, nettopp. Tavla er klar, Inger. Skal vi se på tavla? Ja, se hva som skjer. Ja. Her er det. Oi, vi har kommet over 200 enheter her i dag. Og vi har unna 2000 totalt. Vi er snart faktisk halvveis her til de 5000 som vi oppfordrer til å være med. Dette er veldig gøy og veldig moro. Og mange kalendere er på vei også, altså. Snart. ja, de er det. De går i trykket nå. Vi skal bare ha skrevet noen ord helt ned i bakerst i kalenderen. Ja. Og så er den de venter på å gå i trykken, og så er det vi sender den ut, så den kommer ut så fort som mulig. Fantastisk, altså. Ja, det var... Det er flere gjester som er her i kveld. Jan er klar, men vi skal innom misjonsbefalingen først. Ja. Få litt musikk, og så skal vi løpe ned og se om det er flere som har ringt og teller over de elektroniske også. Men tusen takk for julegave til Visjon Norge denne uka. Det er fantastisk. Og Gud vil signe deg som er med og gi her inn til kanalen nå. Og du som får kalender og kanskje en bibel da. Da blir det musikk, så ses vi her etterpå. Vær så god, misjonsbefalingen. Står i stjerners skinn.
vil Visjon Norge? Dele evangeliet om Jesus til frelse og helbredelse. Stå kompromissløst for Israel og Guds eget folk jødene, et reformert Skandinavia. Derfor sender vi TV i hele Skandinavia, 24 timer i døgnet hele uka. Se visjonnorge.com. Ja, tusen takk for at du er med og gir en julegave til da arbeidet vårt. Og det omfatter jo så veldig mye. Med meg her i studio nå så har jeg da Viktor og Tatjana Petrenko fra Kyiv, Ukraina, som nå har bodd her i Norge siden mai 2022. Ja? Ja. Velkommen. Velkommen, velkommen. Ja, nå kan dere ikke så veldig bra norsk, dere lærer norsk. Ja, vi lærer norsk, vet du. Ikke snakker jeg. Ikke snakker du. What we will. Ja, amen. Og det er klart, Victor, I call you when you were sitting in bombing rain. You count 1,000 bomb in one day. And then I told you, hey, come to Norway. Jeg ringte deg, Victor, når krigen begynte der nede. Og en dag så hadde du telt 1,000 bomber som hadde falt rundt deg. Og da sa jeg, hei, nå må du bare komme hit til Norge. Okay. Ja. Det er godt. It's very good that Norway is a free harbor for people in Ukraine. Det er fint at Norge også er en frihavn da for mennesker i Ukraina som er i krig. Yeah, so many people got to Norway, especially to Drammen and Oslo. Ja, det er jo så mange ukrainere som har kommet til Oslo og til Drammen. And even for Ukrainians, they like so much. Ja, og ukrainere liker jo selvfølgelig Norge så mye. Because Norway country is blessed country. Det er jo fordi at Norge er et velsignet land. And it is a very big help for Ukraine refugees. Og det er en stor hjelp for da ukrainske flyktninger. And especially we would like to say thank you very much to you. Ja, vi vil gjerne si tusen takk til deg. And also even to government of Norway. Thank you very much. Også til myndighetene i Norge. Tusen takk. Ja. And especially in this very beautiful celebration of Jesus coming. Ja, og spesielt nå hvor vi feirer at Jesus har kommet. This is second Christmas we are here. Ja, dette er annen jul som vi er her. Yeah. And then you will be with us in Hallingskarve. Yeah. For celebration of Christmas and New Year. Yeah. Og så vil dere være med da på Hallingskarve for jule- og nyttårsfeiring. Amen. Så det gleder vi oss til. Yes, but you are, of course, a pastor, and you go on also and preach through your congregation, through Facebook and other... YouTube. And YouTube, yeah. God's TV channel. Yeah, or Gospel God channel, yeah. Yeah. Victor, han står på her ifra Norge og preker til sin menighet da, på Facebook og YouTube og også da på God TV. Yeah, so your church is spread all over, og menigheten deres er spread for alle vinder. Yeah, they spread all over Europe, some to United States. Ja, noen er jo over hele Europa, og noen har også dratt da til USA. Yeah, and some still left over there, but
Men noen tilbake igjen I Kiev-området. I've just been there to Ukraine lately. Ja, vi har jo vært der I Ukraina, hvor vi begravde vår min svigermor. Yeah, because de kom jo med moren til Tatjana var jo med dem. Hun var jo senil og døde da I Norge, og dere brakte da urna til Ukraina og begravde henne der. Town Sumy. Ja, I en by som heter Sumy. Ja. But it is very close to Russian army. Ja, men det var veldig nært til den russiske hæren. Ja. And especially we was there and some called to us and said get out because it's 15 kilometers from us. Ja, og da sa de så kom dere ut herfra fordi de 15 kilometer fra oss bare. Yeah, but it's often those bombs and drones. Ja, det jo ofte at disse bombene og disse dronene kommer. Even what I see now there. Ja, og det som jeg også ser, har sett der nå. People in the east of Ukraine is very dangerous position. Det jo at folk I Øst-Ukraina en alvorlig situasjon. It's almost 2 years of war. Det jo nå nesten blitt 2 år med krig. They are very tired of that. Og de jo veldig trøtt av krigen nå. And even I can see easily in eyes the fear. Og jeg kan se lett I øynene på dem at de full av frykt. Because sirens every second are third hour. Ja, og disse alarmen og sirene går jo der hele tiden. Day and night. Dag og natt. Only Jesus can save them and give a hope. Og det bare Jesus som kan selvfølgelig frelse og gi håp. And this is a very good time even for the gospel of Jesus Christ. Og dette jo en stor anledning for da evangeliet om Jesus Kristus å dele. Jesus real in crucial time. Ja, og Jesus han også mer virkelig kanskje I da alvorlige tider som denne. Ja, så Tatjana, it's better to be in Norway than to be in Kiev right now. Jeg liker, jeg bor her. Ja, jeg liker meg selvfølgelig her, og det bedre her enn I Kiev akkurat nå. Ja. Vi har freedom her. Ja, vi har jo frihet her. Ja, and I study some norsk. Ja, og jeg studerer og lærer norsk. And engelsk. Og engelsk, ja. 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 So, when will this war end, Victor? Til vil denne krigen slutte? When Donald Trump become a president? I don't know about Trump. But kanskje når Donald Trump blir president, den nye presidenten I USA, at han stopper denne krigen. We expect next year it's going to be finished everything. Ja, vi tror at neste år så blir ting ferdig. Her ser vi noen bilder da fra Ukraina, fra en turistby nær Odessa, som jeg var I her nå I Pinsen. I said, here is nearby Odessa, where I was. Og det jo forferdelig med ruiner. Dette var en turistby som bare lagt I ruiner. Og her ser vi hotell og sånn som bare ser forferdelig ut, og dette var, this was a great tourist town and tourist industry, men det miner og sånn også da I sjøen der, så it was totally empty because of the mining, mine, or what you call it, the bomb in the water. Ja, så
It would cost a lot of money and time to rebuild everything. Så det er klart det vil koste mye tid og penger for å bygge dette opp igjen. Det er jo en totalt meningsløs situation. Yeah. But the people seek God in Ukraine. Men folk søker Gud I Ukraina. In this special time, people run to Jesus. Men I denne spesielle tida så løper jo folk til Jesus. Invite Jesus to heart. Og inviterer Jesus I livet sitt. Because in reality, in this time of war, no any hope. Fordi at I denne situasjonen og tida så jo, det ikke noen håp for folk. And only gospel of Jesus Christ will save them. Og det jo bare evangeliet om Jesus Kristus som vi frelser. Yeah, and you have also been with us in The King of Kings movie. Og du har også vært med da I Kongenes konge. Kanskje vi har et bilde av Victor her. På skjermen. Har vi det, tror jeg? Jeg trodde at min kone... Der har vi det! Så der... Jeg kan ikke gjenkjenne deg for å se det en gang til. Dette. Det deg? Det Victor. Som med bildet. You smile and you was a statist in that. Ja, og du var... En statist I deg. Thank you very much. Ja, tusen takk for det. Compliment. Super. Yeah, and of course, your church is a joyful church. Yeah. Din menighet var en veldig gledelig menighet, and you are full of joy. And very occupied also with the Holy Spirit. Jeg mener, menigheten til Victor var full av glede og også full av den hellige ånd. And of course you continue to do that. I mean, rejoice in the Lord. Du gleder deg, Herren. We're still rejoicing and I believe it's just at the beginning. Yeah. Jeg bare fryder meg Herren, og jeg tror at det bare begynnelsen på da en vekkelse. Yeah, because in the middle of the bombs that was raining upon you, I called you, you was just rejoicing. Jeg mener, jeg ringte deg I bomberegn der, og du bare gledet og fryder deg. Yeah. og hadde peace. Du hadde fred midt I krigen. Because this hope of Jesus, it's no any fear at all. Nei, for når du har Jesus og det håpet, så har du ikke noen frykt I det hele tatt. Yeah. Amen. So then when people come up to celebrate for Christmas and New Year in Hallingskarve, they can expect to be full of joy. Amen. Jeg sier det de som kom på Hallingskarve for å feire jul og nyttår med dere, og kan regne med bare forvente at dere blir bare full av glede. Så derfor, hvis du ikke har noen sted å feire jul og nyttår, så kom til Hallingskarve. Der det god mat, og det blir selvfølgelig... den hellige ånd, salvelse og kraft der. Det kos ved peisen. Bjørn Tore Johansen, misjonær, blir med. Og Tatiana og Victor blir med der oppe. Så hjertelig velkommen skal du være. Bare ring opp og bestill plass der. Halleluja! Amen! Så vi bare har sånn forventning til jul, og så romjula, så skal vi stå på ski, vet du, halleluja! Og så det nyttår, og da skal vi fra kroa her profetere det nye året inn, vet du, 2024. Halleluja! Så da blir det fullt kjør her, nyttårsaften,
Amen. Og det blir bra, så meld deg på det ene eller det andre. Ja, thank you for coming. Welcome. Tusen takk for det at dere kom. Ja. Og vi sier god jul. How do you say that in Ukraine? God jul. С Новым годом. Хорошего Рождества. Христовым. Хорошего Рождества. Good, good, хорошего Рождества. Жакара Бородак. That's a difficult language. That's in Ukraine. Yeah. Say it one more. Хорошего Рождества. Или с Рождеством Христовым по-украински. Ukraine. Hard. Jeg tror det blir vanskelig. But in Russian, in Russki. Russki, ja. С Рождеством Христовым. It's Russian. It's simple. Okay. Рождеством Христовым Russian, с Рождеством Христовым по-украински. По-украински. Det vanskelig for meg å si. Altså. It's like for us, norsk. Ja. Da sier jeg heller god jul. Gledelig jul. God jul. God jul. Da får vi høre på da. Jostein. Nei, vi må inn til Sagen, for han rigger i bjello. Hva skjer, Sagen? Yes, vi må inn, fordi det er jo så mye å oppdatere. Ja. Og det er jo viktig. Skal kanskje du begynne nå? Det kan jeg, vet du. Det er 600. Yes. Ifra Gryttefjord. Takk. Og de vil ha kalender. Og så er det 300 fra, det må være Seljord, det da kanskje, Sel. Ja. Yes. Nei, jeg vet ikke. Det var det, var det ikke det? Det står Sel. Ja, Sel, ja. Mm. Kjempebra. Bølånet. Ja. Med 300 og 600 ifra Leknes. Yes. Og det er Øystebø med 300. Og Sandnes 900. Mm. Og 500 ifra Molde og fra Lørenskog med 300. 300 ifra Grorud på i Oslo, og Amen. Kråkerøy med 300, og alle vil ha kalendere. Yes, og det er så bra. Bergen er med her, og så var det Holmestrand, ja, med 1200, Stavern med 500. Skal vi se, vi har fått, er det Vestre Vindesvåg med 300, Mølleråen med 1000, Voss med 300, og så Bybrua, 600 kroner ifra Bybrua. Det er vel, ja, hvor nå enn det var. 28. Ja, 28-22 Bybrua. Og Håksund igjen med 600. 3000 har vi fått her. Bybrua, er det Tønsberg? Bybrua? Jeg lurte på om det var Trondheim. Jeg satt og pratet litt med noen i sted. 2800, 3000. Ja. Jeg er jammer meg ikke sikker. Her er det jo 30-50. Det er det, det er logisk. Så det er jo ikke... Nei. Men Bybrua er med, halleluja. Og 500 fra Lyngseide. Og Porsgrunn med 3000, ja. Langhus med 300. Og så er Eismi 300. Og vil ha en kalender. Og det er greit å nevne det når du ringer inn, for eksempel. Men vi registrerer alt. Og så Geithus med 3000, ja. Vi ønsker kalendere. Yes, det så jeg. Og så 600 ifra Lillehammer, Lyngdal med 300, Bode med 500 her, Eidsvoll Verk er med 300, og Osen til slutt med 1000 kroner på SMS. Visjon til 2210. Jeg tror faktisk Bybro er i Drammen, ja. Er det Drammen? Ja, det er det jo. Eller det kan jo være andre byer. Det er jo bybruer overalt. Ja, det er kanskje det. Men, Det kunne vært Drammen. Men det er et postnummer der. Er det postnummer eller er det gatenummer? Ja, ja, ikke sant? Ja. Men på Vips siden sist vi var inne, 12 000 kroner. Veldig, veldig bra. Jeg tror alt er oppdatert. Ja, fantastisk. Yes. Det er gøy å se. Så nå... Oi, oi, oi. Oi, 294. Det er jo... vi er godt på vei her i kveld, altså. Men... Ja. Vi nærmer oss 2,5. Vi skal ha 5 000. Ja, og hvis vi får 300 til i kveld, for eksempel,
så har vi jo, er vi jo halvveis etter denne kvelden her. Og hvor lenge skal vi holde på med dette her? Vi holder på til onsdag neste uke, i hvert fall mulig planlegging. Ja. Og så begynte vi jo for noen dager siden bare. Så dette her er jo kjempespennende og bra. Veldig bra. Det blir mye å pakke. Det blir en, mange kalender å pakke, så det blir bra. Pakking i jula. I jula skal det pakkes. Robjula. Men tusen hjertelig takk alle sammen, altså. Og gled dere med den kalenderen 2024. Og ellers vil det den gleden man får av å gi. Så det er jo herlig, vet du, å være med i julemåneden. Jeg tror Jan får enda flere gjester i studio. Ja, og så er det jo så nydelig sang og sånn, og det er jo nydelig, rett og slett. Jeg må si det er en nydelig julestudio, musikkstudio. Det er det også. Ja. Så vi er, det er julestemning her på Visjonskafé nå, altså. Ja. Så hjertelig takk. Telefonnummeret kan vi, og SMS og Vapes. Skal vi bare sette til litt musikk da? Og så får vi høre mer fra callsenteret her etter hvert. Hjertelig takk. Fra hjertet vil vi gi, og vi gir av oss selv. Dråper blir til en eld. Kjærlighet uten grenser, i form av mat og klær, så barna får en framtid med håp. For vi vil hjelpe, vi vil gi. Ifra hjertet vil vi gi, og vi gir av oss selv. Dråper blir til en eld. Kjærlighet uten grenser, i form. Barna får en framtid med håp og mercy. Det finnes så mange barn uten far eller bo, overgitt til seg selv. Ingen søster, ingen bror. En bakgård skjult og glemt. Ingen tårer for Natasha. Hun sitter ensom og forskremt. Har de liten, liten sjans uten tak over hodet, så blir det kamp på liv og død. Og på søppelplassen finner de sitt daglige brød. For vi vil hjelpe. I form av mat og klær, så
viser barn med tomme blikk som driver gatelang imot vinterens kalde netter har de liten, liten sjans uten tak over hodet så blir det kamp på liv og død og på søppelplassen finner de sitt daglige brød kan du så syng med vi vil hjelpe vi vil gi ifra hjertet vil vi gi og vi gir av oss selv Dråpen blir til en eld Kjærlighet uten grense I form av mat og klær Så barna får en framtid Med håp og behøv En gang til alle sammen For vi vil hjelpe, vi vil gi Fra hjertet vil vi gi Og vi gir av oss selv Dråpe blir til en eld Kjærlighet uten grenser I form av mat og klær Så barna får en framtid Jule- og nyttårsfeiring på Hallingskarve Fjellstue 22. desember til 1. januar. Det vil bli god mat, sosialt fellesskap, Guds ord og tilbedelse. Pastor Jan Hanvold, Asia-misjonær Bjørn Tore Johansen og pastor Viktor Petrenko vil være sammen med alle dere som ønsker å feire jul og nyttår I fjellet. Ja, det var jo fantastisk, Jostein, med denne sangen, for den har jo du dikta og lagd selv. Hva var bakgrunnen for det? Ja, det kanskje en sang som ligner på den som jeg har dikta, men denne sangen skrevet av Tor Rødseth. Jaha. Ja, det han som har skrevet den sangen, og jeg synes det en fantastisk sang, ja. Med en så bra tekst. Som handler at vi gir av oss selv, vi med og gir. Ja. Vi har selv fått, og så gir vi det videre. Ja. Og det fantastisk. Det sånn som du også gjør, Jan. Ja. Du har fått, og du har tatt imot, og du gir videre. Det noe av Guds kjærlighet. Det klart at, ikke sant, Peggy? Vi klarer ikke å holde munn om det vi har opplevd og erfart. Jeg mener, vi har møtt han. Vi har møtt barnet I krybben. Den oppstandende herliggjorte Jesus, som har vært så god. Amen. Vi har bare opplevd hans godhet, hans kjærlighet, og da det jo helt naturlig at vi I livet vårt får ham. Amen. Det jo det. Dere gjør det med saken, og vi bruker de midlene vi har. Ja, Jostein, og det er jo det jeg tenker på, at vi ønsker jo bare å se mennesker frelst. Altså, det nummer én. Og det klart, når vi ser da, den sangen der minner meg liksom om all den nøden som der, men at det nytter da å hjelpe. Og jeg har stått på og jobbet i Østeuropa siden 1977. Jeg startet jo også for øvrig Misjon uten grenser. Det startet jeg I 1982 og hoppet med det, og så ga jeg det over til en amerikansk organisasjon før jeg gikk videre med andre ting. Og det jo så sterkt å oppleve da at Misjon uten grenser eksisterer den dag I dag. Så det også en frukt av, på en måte, kallet som Gud ga meg.
Og så jo dette her med, jeg tenker på det at det som ingenting det utvalgte Gud seg for å gjøre det som noe til skamme. Amen. Jeg tenker på deg, og jeg tenker på Ludvig Carlsen, og jeg mener, alt det som har skjedd med Evangeliesenteret, og Lise og Ludvig, og deg, og jentene og guttene som sang, ikke sant? Og, altså, det jo en snøball som på en måte har rullet videre. Og alt har sin begynnelse og har sin ende også, men så går vi videre. Og jeg synes det var så gøy egentlig i går, Jostein, for det du sa, du hadde vært oppe på filmstudioet vårt, og da ble du sjokkert. Og det skal jo mye til for å sjokkere deg, som har opplevd det meste. Men hvorfor ble du sjokkert? Jo, det var jo at kona til Jan Inger, hun sa til meg, Jostein, skal du være med opp og se, de driver og spiller inn en scene av Kongenes konge. Jeg har jo registrert at dere har drivet med den, og jeg har vært i sammen med dere, men på andre steder her. Og så sier jeg til Inger, ja, koselig det å bli med opp. Og jeg så for meg at folk gikk liksom med sånn slags, hva skal jeg si for noe, sånne sekker på seg, og liksom noen litt gamle kjoler som dere har kanskje fått inn her, og liksom noen parrykker og litt forskjellige, og så gjorde de så godt de kunne, med enkle midler, liksom litt i den gata der. Men så kom jeg opp, og jeg bare, men i alle dager, og jeg så bare oppe, vet du, de flotte kulissene. Ja. Og kong Herodes, han har jo sett 100 ganger, han sitter jo alltid foran meg på Syng Med og skriver tekster. Der var han jammen med skuespiller, og så bra skuespiller som han var. Ja. Jeg bare ble helt sjokkert. Jeg sa det til Inger og til han andre som satt og hadde litt med regien der. Jeg ble helt målløs, og jeg bare sier til alle sammen at gleder dere til å se den filmen der sånn, for det var bare helt utrolig. Ja. Og Jan, jeg må bare, eller du må løfte opp den der sånn, det jo en fantastisk flott kalender også. Ja, for der jo alle. Ja. Der har du Kjell Halltorp. Ja, du kjenner jo ikke han igjen, men jeg tenker, altså, kona min lagde jo det skjegget til han og satte på det og sånn, så han spiller jo Simon da. Ja. Jeg tror du må få kona ditt til å lage skjegg til meg og jeg, så jeg får noe greier på det her. Nei, men folk skjønner ikke hvor mye dette her er. Og det er klart, når det blir ferdig, så blir det jo da dømmet på alle språk, eller i hvert fall de store språkene som engelsk, spansk, kinesisk og så videre. Så vi kommer jo til å spre dette over hele verden, og det er jo unikt, kan du si, dette her. Så da skal vi ha det ferdig den 2024, som Inger sa. Da feirer jo Norge 1000 år. Med den kristne tro. Og så tusen takk for det at du er med på dette her. Og noen ganger så klager jeg til Gud og sier, Gud, jeg mener, disse NRK, de har bare penger nok, for de får jo skattepenger våre, 6 milliarder kroner. De kan jo bare spy ut med penger, ikke sant? Og vi gjør jo dette her på en billigst mulig måte, og det er klart at vi er jo bare amatører, men vi gjør noe som er profesjonelt. Ja, veldig bra. Ja, og det er jo takket være dere i den store Visjon Norge-familien, for å si det sånn. Så sånn er det bare. Vi trenger selvfølgelig hele tiden, ikke småpenger, vi trenger jo da selvfølgelig millioner, men Gud kommer, og selvfølgelig han kommer gjennom deg og meg, og når vi bidrar med det lille vi kan, så gjør Gud noe stort ut av det. Jeg mener, det er jo
Det er jo bare så herlig. Ja, det er det. Så, hvem sang skal dere synge nå? Før vi synger en sang, Jan, et lite øyeblikk her. Ja. Nå er det sånn at før vi kom hit i dag, ja, så tenkte vi på det at det er jo jul, og man gir hverandre gjerne en liten julehilsen. Ja. Og Jan, dette her er bare et symbol, en liten julehilsen ifra alle oss i misjonsbefalingen, som setter så stor pris på deg og Inger i spissen for hele den flokken av dere arbeidere som vi jobber sammen med, lydteknikere, TV-teknikk, altså gjestene som kommer hit. Vi er bare så takknemligheten for muligheten av å stå på denne scenen og bringe evangeliet rundt til hele Norges land. Vi elsker det, det gjør vi, og vi er så takknemlige. Så dette her er en liten eske med sjokolade, men du ser at det er formet som et hjerte, Jan. Ja, det betyr at vi har hjerte for dere, for det har vi merket at du har for oss. Tusen takk. Så vi bare ønsker dere riktig god jul ifra oss. Og en ting, Jan. Ja, tusen takk. Vi mener da hele vårt hjerte. Vet det. Det er viktig. Så ikke blir bare ord, men at vi kjenner at i hele vårt hjerte så er vi takknemlige for det fine samarbeidet ifra alle oss. Amen. Og da, om jeg kunne, så ville jeg gitt den da videre, selvfølgelig, til den store visjonen, Borgerfamilien, som har stått med oss i 2023. Altså, tusen takk. Vi er så dypt takknemlige for all forbønn og all støtte. Det er ubeskrivelig, for å si det. Ja, vær så god. Takk for det. Da skal vi synge Lang tid tilbake, hente det, som i Bibelen blir fortalt. I kveld har vi jo sunget mange av de norske julesangene som er tradisjon for oss. Langt tilbake hendte det som i Bibelen blir fortalt. En gutt ble født i Betlehem, og Jesus ble han kalt. Og da synger vi, lytt til englers glade sang, hør hva de har å si. Frelse til hvert menneske kom han for å gi. Hør basuners klare klang, Kristus har satt oss fri. Frelse til hvert menneske kom han for å gi. Da Josef og Maria kom, var det natt i Betlehem. Så syng vi! Lytt til englers glade sang, hør hva vi har å si. Frelse til hvert menneske kom han for å gi. Hør basuners klare klang, Kristus har satt oss fri. Amen! Frelse til hvert menneske han får å gi. Endelig fant de ledig plass i en stall som var forlatt. I krybben la de frelseren den første julen. Og vi synger lytt til englers glade sang, hør hva de har å si. Frelse til hvert for å gi. Ja, hør basuners klare klang, Kristus har satt oss fri. Frelse til hvert menneske kom han for å gi. Og gjeterne på markene, de fikk se en stjerne
vi har å si. Frelse til hvert menneske, om han får å gi. Hør basuners klare klang, Kristus har satt oss fri. Frelse til hvert menneske, om han får å gi. Da var vi her igjen, og vi trenger en oppdatering. Herlig sang i kveld, altså. Og det blir utover perioden nå, og det har det vært tidligere også. Så hvordan er det på telefonene? Jo, her er det fra Kleppestø, vet du, med 300. Ja. Og de har gitt på Vips, Vips, vet du. Og så er det fra Sverige også. Amen. Veldig hyggelig. Det ringer vi for. Ok. Og så er det fra Ørsta. Og det er, ja, så jeg glemmer å si hva det er. Det var 300 fra Ørsta, og så 600 fra Kristiansand. Yeah. Og det er Sarpsborg med 300. Og det er 1000 kroner. Wow, yes. Ja. 1000. Fra, hva står det her da? Der står det Buvika. Buvika. Med 1000. Veldig bra, og på sms'en, visjon til 2210, Bodø med 500, Eidsvollverket, den nevnte jeg, ja. Og så kom det her nå 300 ifra, skal vi se, Fotlandsvåg, og så 600 ifra Skien. Og du som holdt til i Bybrua, det var selvfølgelig Gjøvik i sted. Halleluja, og ja, Vipsen. Siden sist. Ja. Det er 7000 kroner siden sist. Så det ble flere som skulle ha kalendere der også. Ingen som skulle ha hatt en bibel enda. Ingen som har gitt 7000 i kveld og får en studiebibel med register. Det, men som kjenner i hjertet sitt at de har lyst til å så ja. Inn i Visjon Norge og har lyst til å gi en gave på mer enn 7000 kroner, så får du med en bibel denne måneden her. Ja. Amen. For det er jo det dreier seg om. Det er å så inn i Guds rike. Kanskje du ikke har tenkt på det før, amen, men du har bare kjenner at Gud er på deg å være med og gi inn i Guds rike. Bær hele tiden og tiende og hellige gaver inn i Guds hus, inn i forrådshuset, står det. Og det er Guds hus, og Visjon Norge er et forrådshus. Tenker jeg, vi er ikke en menighet. Jo, for så vidt så er vi jo det, fordi vi gir Guds ord ut av deg 24 timer i døgnet. Og for den som ikke har noen annen menighet, så er det mange som opplever oss som en menighet. Vi trenger å komme ut, være sammen med andre, men det er mange som bor mange timer fra hverandre, og det er kanskje ikke mange kristne der engang, så det er det du opplever. Ja. Amen. Og hvis du leser, så er det bær hele tienden og også hellige gaver inn i forholdshuset. Og det er noe med det å være med og gi inn i Guds rike, så det alltid er mat yes, i Guds hus. Og maten, det er ordet som går ut, og det er sånn at Guds ord, det er gratis, ja, men det er ikke gratis å stå her på TV og dele det ut. Det krever, ja. Det krever det sine tusener kroner hele døgnet. Altså, ja, det gjør så, det. Og det er det, og det er for at du skal nå det. Og så er du med kanskje å evangelisere noen du ikke tror vil komme til å komme være med deg i en menighet også, ikke sant? Plutselig så sitter de hjemme og ser på TV. Jeg husker jo, ja. Broren min, han fortalte, vet du, han var ute og spilte poker, det skulle jo selvfølgelig ikke gjøre noe han for en del år tilbake. Ja. Men da fortalte han det at noen av de som satt og spilte på, de satt og så på Visjon Norge på morgenen, for da var de så syke og så det er dårlig. Og det var et eller annet som hjalp. Så det var noe du var tiltrukket da. Ja, det skjønner jeg. Så de hadde vel angst da. Ja, sikkert. Og så kjente de at det døyva angsten, og det tror jeg det er mange andre. Og da, Guds ord går aldri tomme tilbake. Nei. Ja, det er sterkt det altså. Det er, så det, vi evangeliserer, vi er når mennesker som vi, du ikke aner, men vi er avhengig av at du er med og bærer pengene dine inn i forholdshuset, og så vi kan betale regninger, og så vi kan være på jobb, så vi kan stå på, så vi kan komme på TV, betale lisenser og alt, så det går ut over hele Norge og Skandinavia. Og denne gangen så er det jo kalenderen da, for neste år som man kan også få. Og det er, som du var inne på, nemlig Guds ord og Bibelen. Så det er jo hyggelig det også, at det er noe nytt innimellom.
Men her var det nettopp to stykker nå, Kopervik med 300 og Naustbukta med 300 som ga og ville ha kalender. Så skal vi ta en titt på tavla? Ja. Yes. Da er det 320 enheter i dag og 226 totalt. Det blir jo 274 vi mangler for å nå 2500. 274. Det er målet ditt for i dag. 274, hvis jeg regner riktig. Halleluja! Mer musikk er klar. Ja. Og Jan er klar med enda flere gjester. Vær så god. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops listen and children listen to hear sleigh bells in the snow. Wow, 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 wow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write, may your day be merry and bright, and may all your Christmas be white. Jeg heter Arash. Jeg begynte å jobbe her på Visjon Norge i 2018. Jeg er ansatt i postproduksjonsavdelingen. Jeg jobber mest med foto og regi, og i det siste med lys. Jeg er med i mest reisene med Jan til Albania, Moldova og Sertref her i landet. Opprinnelig kommer jeg fra Iran, og jeg jobbet i Stats-TV i Iran i mange år.
Og da jeg kom til Norge, begynte jeg å produsere kristne TV-programmer og sendte til, til USA. Og etter hvert ble jeg kjent med TV-sjon Norge, og sendte jeg en del persiske kristne TV-programmer til Vision Norge for å sende til, via Vision Sverige. Og etter hvert ble jeg ansatt her i TV-sjon Norge og begynte å jobbe her. Mm. Jeg trives her veldig godt. Vi har både åndelig og profesjonelle arbeidsmiljø her på Vision Norge. Vision Norge betyr veldig mye både for meg og norske nasjonen. Og vi driver veldig viktig arbeid. Ja. Det, vi er jo 60 ansatte, og vi har folk fra Albania, Kosovo, Iran, Sverige, fra Skottland og fra andre plasser. Og for å nå ut med evangeliet, det er jo det det dreier seg om. Og så støtter vi jo også da selvfølgelig eksterne tjenester. Og med meg her i studio i kveld så har jeg med Levi Jensen. Velkommen skal du være, Levi. Tusen hjertelig takk, Jan. Ja. Og jeg ser her er det julestemning allerede. Det er ja. Skikkelig koselig. Det er det. Så fint. Ja. God musikk har vært også. Ja. Og det er klart at når vi holder på med innspilling da, ja. Så måtte jo du være med også. Ja, det var spennende. Ja, og du spilte, hva spilte du? Du, jeg var en hyrde, jeg vet du. Ja, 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 ja. Ja. Kanskje vi har et klipp av akkurat. Har du klipp av, hva? Der skal du ja, se. Der ser vi. Der har vi sjefen, vet du. Ja, der har vi deg. Og så ja, ja, ja. Til høyre der, så er du da hyrden. Ja, ikke sant? Ja. Der står jeg, vet du, fikk der oppe i stjernen og forklarer. Ja. Ja, herlig, vet du. Ja. Ja, ja, ja. Og da går dere for å treffe og se Jesus barnet. Ja, ja. Amen. Ja, det var jo en ny opplevelse for deg. Det var absolutt en ny opplevelse, og da måtte jeg liksom dette her med ikke bare å pugge replikkene utenat, men det var et kroppsspråk som skulle til der, så det var bevegelser og ord, og alt dette her, det skulle klaffe, altså. Ja. Og han som sto bak det, det toppmannen, vet du, han var veldig nøye. Og jeg kunne liksom, jeg hadde bevegelsene, ordet riktig, og vi holdt på å kleppe oss om igjen, vet du. Til slutt så satt det for meg da. Men da var det en annen på teamet som gjorde feil, så da måtte vi gjøre alt om igjen. Så det tok lang tid, vet du. Så vi prøvde av våre skjelper, gutter. For det var mørkt, og det var kaldt, vet du. Ja, ja. Ja, det var jo vintertid, og vi frøs jo, og håret reiste opp og legget an, vet du. Ja, ja, ja. Men det var så koselig å være med. Ja. Og så det var den spiriten med kamerateam, og lys og lyd, og vi som var skuespillere, vi hadde rett og slett moro hele gjengen, altså. Det var ja. Veldig fint. Og det er klart at vi begynte jo innspillingen når det var koronatid. Ja. Og vi hadde jo tenkt oss til Israel og spille inn der. Ja. Men vi kunne jo ikke reise noen sted. Og da fant vi jo da sandtaket oppe i Mjøndalen da. Ja, nettopp. Som vi hadde innspilling på. Og så fikk vi tak i oss esel da. Ja. Som vi kjøpte da på Utbyoa. Der fant vi et esel, Tussi. Ja, Tussi, ja. Ja. Så dette her med oppfinnsomhet er jo da viktig. Og vi måtte jo ha et kamera også for å spille inn i mørket. Og alt dette her var jo da Vision Norge-familien med på å bidra med. Så det er det jeg tenker på, det at når du kommer til himmelen, så vil du få lønn, du vil få lønn her nede, ja. Men det du er med og sår inn, det vil du også høste der. Folk vil komme til deg fra Kina og andre steder og si tusen takk for at hei, du gjorde dette mulig. For som Emanuel sa, dette er jo teamarbeid. Ja, det er det. Ja. Topp. Nettopp. Og sånn er det jo med deg og Levi. Jeg mener, du er jo den evangelisten i Norge som når flest
da ungdom. Jeg mener, hvor mange ungdommer har du nådd med evangeliet i år, i 2023? Ja, vi var oppe i 2006, da før jeg reiste til Telemark, Skien, Porsgrunn-området, og da var det 550 som jeg fikk ledet til Jesus der. Ja. Det var skole hver dag. Så men der ble det kaos. Ja, det var de som tok imot Jesus, ja, som ba frelsesbønn, men du har jo nådd mange flere. Ja, jeg har vel det. Men da tenkte jeg at da 2006 ble 550, så har vi litt over 3000 i år. Ja, ja. Og det er jeg veldig fornøyd med. At ja. Det er jo Herren jubler over en sjel, så tenker jeg han er glad for vårt arbeid. Ja. Men det er teamarbeid dette her, så ja, du har vært med også. Og dere ber for oss, så der går jeg på gata her, ja. Ja. Amen. Ja. Og så har jeg jo disse bibelsendingene også, vet du. Ja. Som bibelteamet. Ja. Ja. Og da er det rundt 2 000 til 3 000 da som følger med hver kveld. Nettopp. 2 000 til 3 000 som følger med deg hver eneste kveld. Det er jo sterkt det. Ja, det er enormt. Og du er jo på telefonen hele tiden, ja, med da ungdommer som søker egentlig frelse. Ja, det er topp. Ja. Og du får jo en masse ungdommer ringe deg og spør om alt mellom himmel og jord. Ja. Det gjør det. De vil bli helbredet, de vil bli frelst, de lurer på, mange lurer på hva er forskjell på muslimske greiene og så de i kristendom. Så jeg har masse utfordringer å svare riktig på ting. Ja. Jeg har det. Ja. Men du, Jan, jeg må bare si at jeg har jo stått i masse store ting, men du er nok den Norges største evangelisten. Det er ikke til å putte under en stol. Ja. Så tenker jeg på denne kalenderen her. Ja. Og ikke minst, det, når dette her blir sendt, den julekalenderen, tenk på alle de tusene, hvis ikke det er millioner du kommer til nå. Mm. Så det er jo evangelisme på et høyt nivå, julekalenderen. Ja. Tenk på alle de barna du kommer til nå. Ja. Og det er jo full rulle hvert år, det vet du. Mm. Så det er ikke bare i år, liksom, neste år, men det er jo hvert år, så kommer ja. Masse ungdommer til inn i det der. Ja, og det er jo klart at det er jo det som er det interessante, ja. At dette vil gå igjen og igjen og igjen og igjen på mange forskjellige språk. Ja. Så, og det er jo da, tenker jeg på, det er jo den store visjonen Norgefamilien som er med på dette her. Ja. Og uten den staben som vi har, ja. Uten da frivillige, så hadde jo ikke dette her gått, nei. For å si det sånn. Så vi gjør jo dette i tro, uten at vi har noe direkte budsjett på det. For det at, men alle kostymer og alt, det er jo Frøydis og Inger som holder på å syr. Se, dere ser på TV nå, ja. Det er håndlaget alt sammen. Alt ut av damene dine. Det er jo helt fantastisk. Alt er håndlaget. Så, du får ikke så, de klærne på dressmannen, vet du. Eller andre ser. Kubus, nei. Så det er jo bare... Se de fine kostymene. Ja. Så det er jo bare så herlig, men da skjønner jo folk at dette her, det tar tid, og dette krever et enormt intens arbeid. Bare å bygge da dette filmstudio her som vår regissør gjør da. Er det ute eller inne, det vi så der? Det er inne. Tenk det som var ute. Ja. Ja. Utrolig bra. Amen. Men jeg tenker det, Jan, for å skyte inn det også, at det er jo en riktig timing på dette her, fordi ja. At i dag så er det så mye løgner, og blant ikke minst ungdommene, ja. Og her er du så bibelkorrekt i detaljer, i dette her, at du kan ikke slå feil, og det er så viktig, det står jo at det, sånn som det står i Bibelen, at mine folk går til grunne, for de mangler kunnskap, ja. Og ungdommene er jo, de er ikke forankret i noen ting, så her får de Bibel inn med teskjer, altså. Ja. Så det, vi har stor forventning at dette her slår skikkelig mellom, altså. Ja. Det tror jeg på. Så tusen takk for det at du er med, og vi, det hadde vært veldig bra om vi nådde da 2500 kalendere i dag. Ja! Kjempebra! Amen! Det er bare at du tar telefonen, og du vipser, vips, så er det liksom i boks, vet du. Ja. 300 kroner. Og dette er historie. Det er historiske ja. Greier de er med på. Ja. Og jeg tenker på det også, som ingen nevnte, at ok, 2024, det er da 1000 år siden Norge ja. Da ble kristnet.
Profetisk. Det er jo bare sterkt å tenke på det. Og så har da regjeringen og politikerne våre, de har klart å avkristne Norge med noen pennestrøk. Det gjorde de jo i 2012. 2012 var det. Det var 3 senterpartipolitikere som stemte imot, resten var for. Og de eneste i media som var imot det, det var Norge i dag og Visjon Norge som tok opp dette her og sa at dette må vi ikke gjøre, for det vil få da enorme konsekvenser. Så det er jo derfor det er så viktig at vi har en kanal som taler der andre tier. Klart og tydelig. Ja. Halleluja. Det er, er en himmel å vinne og et helvete å unnfly. Og det må vi bare få ut. Ja. Fordi at Gud vil ikke at noen skal fortapes. Nei, nettopp. Og det er jo nettopp det du holder på med, Levi. Ja. På gatene, på skolene, rundt omkring, samt at du deler da ut Bibler og Guds ord. Ja. Så vær med. Når du støtter Visjon Norge, så støtter du noen som er da viktig. Og indirekte også Levi Edseth. Ja, jeg er med på dette galskapet. Ja. Amen. Så da må vi bare se da på Jostein og Peggy. Nei, først må vi, først må vi inn til Sagen og Inger. Halleluja, hva skjer der inne? Det er ringebjella! Oi! Yes, yes! Vi må inn og se her nå på oppdateringer. Skal jeg ta sms'en først, ikke så godt? 500 her nå ifra Bodø. Og så var det Nei, den tok jeg. Det var 300 fra Naustbukta. Amen! Og 300 fra Kopervik. Og Drammen med 600. Og vi hilser til deg. Og så var det, ja, det var sms'en. 2210, kodeordet Visjon. Så kan vi jo vise den kalenderen. Nei, den det ligger... Det er Jan som holder på å vise frem den. Den er der borte. Jan og Levi driver der, vet du. Stemmer. Ja, ja, ja. Hvordan er det på telefonene? Så her er det, jeg så bare en sånn melding, men det kan vi legge vekk, tror jeg. Og så tar vi det... Telefoner. Haslundsøy, 500. Og så er det Alstad med 500. Yes. Og det er Folkestad med 300. Ja. Yeah. Og så er det Sandehovenøy, 500 kroner. Og der fikk jeg en til på 300 fra Hagavik på SMS. Og Vipsen, siden sist vi var inne, er det vel 4000, ja? 4000 har kommet inn, og der er vi bare for å ta en titt på de forskjellige vipsene. Ser du her? 300, 300, 300. Det er veldig mye. 600 er det mye av også. Det er gaver. 1000 kroner har det kommet også. Takk, Jesus. Så her er det veldig variert. Så hjertelig takk til dere på vips også. Tavla må vises. Ja. Der er det 353. I kveld, og 2259 har vi kommet ned i nå, oppi nå. Fantastisk. Yes. Tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. Tusen takk, og jeg håper dere får virkelig glede av å ha kalenderen på veggen. Og jeg håper også at det er med å, at dere er med og ber om at alt skal gå etter planen, og at vi... for 1. desember 2024, at vi da er i gang og viser dere hele serien. Yes, det gjør vi. Og så setter vi til scenen, og vi kommer innom her etterpå for å telle opp enda mer. Men ring inn og send en sms, bruk en vips, og så skal vi telle opp her. Takk skal dere ha. Nattens lull og mørke, vår verden snøres inn. Det søker trenge gjennom til hjerte, sjel og sinn. Prise Gud vi eier, åndens kraft
Tusen takk for det at du står med. Du vet, Guds ord sier det at dersom Herren ikke våker over byen, så våker vekterne forgjeves. Og dersom Herren ikke bygger huset, så bygger bygningsmennene forgjeves, Levi. Og det er jo bare sånn det er med Norge. Altså, det står at synd nedbøyer folk, mens rettferdighet det opphører folk. Og vi bare ser det i altså den siste tida nå, så har de gått inn for da homo, altså konverteringsloven.
Og den jo da, du skal få like stor straff som når du gjør et mord, ved at du da ber eller prøver å få en til å omvende seg fra homofili. Mm. 6 års fengsel inntil 6 års fengsel, det det du får for forsettlig drap, kan du si. Wow. Så det, og da, hun sa jo det, Trettebergstuen, som selvfølgelig måtte gå, hun sa jo det at det største hun hadde fått gjennomført, var jo denne loven. Og da tenker jeg liksom, hva annet det politikerne våre opptatt av? Jo, de opptatt av nå, det da abortsaken igjen, altså å forkorte den ned. Mens Bibelen sier jo klart og tydelig at abort, det drap. Mm. Og det klart at da vi bruker, i stedet for å si fosterdrap, så sier vi abort, for det at vi pynter på ordet. Så vi gjør det spiselig da for folk. Og da tenker jeg på dette her, at politikerne skalter og valter, og det klart det at hvorfor det all den kriminaliteten, ungdomskriminaliteten som vold, mord og all det jævelskapet da som skjer i samfunnet vårt da? Jo, det jo fordi at man har tatt Jesus og de 10 bud og den kristne tro ut av skole, ut av samfunnet. Og derfor jo den jobben du gjør så viktig, altså for det at ungdommen, stakkars ungdom, som vokser opp med TikTok og YouTube og all den galskapen der, men at du der til stede, og det ser vi jo på barnevogna der du står der nå med alle disse telefonene dine, hvor du på 5-6 forskjellige plattformer. Ja, ja, det helt utrolig. Ja. Og det jo en enorm motivasjon for ungdommene, for som du sier, det er en stor forventningspress både for foreldre og lærere og ellers samfunnet, som knekker dem, og det lett for dem å droppe ut av videre utdanning, fordi at de makter ikke det presset. Så når jeg kan komme der med den gleden, og det en trivselsfaktor i det, og de blir motivert til å stå på, de ringer meg, nå har jeg eksamen, sier de, nå må du be for meg, så ber jeg for dem, og så blir de kjempeglade for at de består prøven og sånt nå. Men det her jo egentlig snakke om et politisk agenda, for det som jeg synes det veldig bekymringsverdig, det jo nettopp det at politikerne ikke kan se lenger til nesetuppen. Når de skal da kastrere barna på grunn av rosa kompetanse inne i skolene, så vil de da si at de barna vi har på skolen i dag, det den siste norske generasjonen. For at de kan ikke formere seg fordi de blir omskastrert, guttene skal bli jenter og jenter skal bli gutter, ikke sant? Så de vil ikke få mer barn. Så den generasjonen av gutter og jenter som vokser opp nå, de har ikke en generasjon under seg til å betale skatt, sånn at de går ut i pensjon. Vi ser at dette blir galt. Og så har de finnet ut at en kvinne må fø 1,27% barn, 73% barn, det det egentlig 2 barn, da består norske nasjonen seg. Det under det, så dør vi ut. Mm. Så da, hvis det utlendinger som overtar, så det vi norske som blir utlendinger i vårt eget land. Mm. Så jeg synes at politikerne bør våkne opp, det de egentlig holder på med. Så jeg tenker at jenter som kan få barn, de tar abort. Og de andre kirstift er skjønn, så vi har stoppet der. Ja, det jo alvorlig. Det jo ikke bare kristne som sier forskere, og så sier jo det. Ja. Selvfølgelig. Og det klart at dette får jo da konsekvenser, men det har jo noe med at man river ned da den kristne tro, for det som grunnlaget, det jo familien. Altså, når man, jeg mener, det blir flere og flere single mennesker, altså enslige folk, som ikke da gifter seg og produserer unger, for å si det sånn. Ja. Og det jo selvfølgelig at noen kaller Gud til å være enslig og stå på og forkynne evangeliet og sånn. Så jeg sier ikke det, men dette her at man velger da bort barn framfor da karriere. Ja. Og det klart at vi ser jo det i Vesten, altså det blir flere og flere eldre, kan du si, og de skal jo ta vare på, og da ser vi jo hvordan det går, altså at folketallet, det synker, men vi importerer så mange
da arbeidskraft fra utlandet. Ja, arbeidskraft fra utlandet, så vi klarer dette her. Ja. Men sannheten, det jo at vi bryter Guds bud og Guds lover. Ja. Det jo det som alt grunner ut i. Mm. Og da dette hysteriet om klimakrise, det jo bare noe tull. Ja, vi ser da. Ikke sant? Det jo bare noe surr som da det norske folk og hele verden blir hjernevasket med. Ja. Men for det at Guds ord sier hva, hva som vil skje med denne kloden her, ja, den vil brennes opp. Nettopp. Altså, den blir renset med ild. Den første jorda gikk til grunne med vannflommen. Mm. Og den neste nå, det at ilden vil, denne jorda vil brenne opp, og ja, vi vil få en ny himmel og en ny jord. Amen. Og den eneste redningen da for deg, det ikke at du kjøper deg elektrisk bil og slutter å bruke strøm og alt dette tullet her, ikke sant? Og plastposer og jeg vet ikke hva. Liksom, de jo steng gjerne. Ja, ja. Totalt, totalt for mørka. Men det har noe med dette med Guds ord, for Bibelen ja, sier at hvis du ikke tror på Gud, så blir du sinnssyk. Ja, ja. Altså, dåren sier i sitt hjerte, det ingen Gud. Tenk det. Ja, så det galskap, så sier predikantens bok, og det å ikke tro på Gud, det galskap. Ja. Da får folk sinnssyke tanker. Ja. Plutselig så ser de ikke at det mann og kvinne, men plutselig så det intet kjønn. Ja. Ikke sant? De vet ikke hvilke kjønn de er. Nei, tenk det. Og plutselig så det noen som sier, å, det ikke bare tre kjønn, det 20 forskjellige kjønn. Ja, tenk det. Jeg mener, gode Gud i himmelen, det ikke noe rart at folk blir forvirret og frustrert og deprimert og sånn, og går og klør seg i huet og sier, og sånn skjønner jeg. Jeg nummer 15, eller jeg nummer 16, liksom? Kommer til å ha tellinga, vet du. Ja. Så dette jo tragisk komisk, ja, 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 ikke sant? Det jo derfor vi har nødt til å bare forkynne evangeliet, for det det Norge trenger, ja, det det Vesten trenger, det det verden trenger. Det Jesus Kristus, amen, og frelsen, halleluja, for det eneste som kan redde oss. Hva amen har vi? Vi har ikke en klimakrise, men vi har en syndekrise. Nettopp, amen. Det det som greia. Altså ja, at, ja. Men der hvor synd stor, nåden enda større. Amen. Så det håp. Det halleluja. Takk, Jesus. Så ta imot Jesus og bli frelst i kveld. Leve, ja, det amen, det beste ass budskapet vi har. I morgen kan det være for sent. Liksom. Ja, det ingen av oss som har noe livsgaranti. Nei. Lenge, for da de ser jo på sykehus og dør jo småbabyser og sånt. Ja. Så det at vi lever i dag, det under. Ja. Men da gambler man, altså, hvis man sitter der og ser på de herlige, åndsfylt programmer ja, på Visjon Norge, ja, og dog holder på det lenge og ikke tar imot Jesus. Du må ta imot Jesus, altså. Ja, det så viktig, altså. Ja. Kan ikke du be frelsesbønn ja, nå med folk? Ja, kom an, nå må vi ta en og kan ikke gå inn gå i jula. Gå inn i jula nå og bli frelst. Ja, Jesus gaven, så ja, nå må du ta imot den julegaven ja, som fått av Gud. Ja. Så ber du etter meg nå, så sier, kjære Jesus, jeg en synder. Ja, kjære Jesus, jeg en synder. Kan du tilgi meg alle mine synder, Jesus? Kan du tilgi meg alle mine synder, Jesus? Vask meg rein med ditt blod. Vask meg rein med ditt blod. Takk, Jesus. Flytt inn i mitt hjerte. Takk, Jesus. Flytt inn i mitt hjerte. Og så forandre mitt liv helt. Og forandre mitt liv helt. Hellige ånd. Hellige ånd. Flytt inn i mitt hjerte. Flytt inn i mitt hjerte. Og så lede meg nærmere Jesus. Og lede meg nærmere Jesus. Takk, himmelske far. Takk, himmelske far. Nå jeg frelst. At nå jeg frelst. Fordi døde på kors, Jesus, for meg. Fordi at du døde på korset for meg. Amen. Amen. Takk for det at du kom og var med her, Levi. Og da skal misjonsbefalingen avslutte siste sangen her, og det da Deilig jorden. Prägtig Guds himmel,
Tusen, tusen takk, altså. Vi så takknemlige for du som har vært med her I dag. Og har vi noe mer oppdatering, Svein og Inger? Svein? Skal vi se. Da vi har noe. Vi har noe. Vi har Ålesund med 300 kroner har kommet her. Og kjempebra. Kopervik med 300 kroner. Det var SMS-tjenesten. Ja. Og på Vips, siden sist vi var inne, som jeg skimte bort på tallene, 5000. På Vips, ja, wow. Siden sist. Tusen takk, altså. Så det herlig. Ja, og da vi oppe da I 414 her. Ja, 414 og 2320 totalt, så vi mangler jo 180, så vi halvveis. Amen. 180 til. Men da må vi be for alle som har gitt inn her I dag, og bare takke Gud for det, Inger. Kan ikke du være med og så bare takke Herren for det? Ja, far I himmelen, Halleluja. Vi bare takker deg, priser deg og lover deg, Herre. Far, vi bare takker deg for hver eneste person som har gitt, Herre. Amen, representerer et hjerte som har et giverhjerte til ditt rike, Herre, til TV-Visjon Norge og til det vi står I, Herre. Far, og vi bare takker deg for dem, Herre. Vi bare velsigner hver eneste en, Herre, far, og vi bare ber om at det sunnhet, helse, Herre, liv, glede, Herre, far, salvelse, kreativitet også, Herre. Jesus skal bare komme over dem, Herre. Amen. Amen, far, vi bare ber om at de ikke skal mangle noen ting, fordi du deres hyrde, Herre. Far, når de forsørger inn I Guds rike, Herre. Amen, I Jesu navn, far, for at evangeliet skal gå ut, så takker vi deg for at du forsørger dem, Herre. Så vi bare takker deg nå, Herre, far, for overnaturlig forsørgelse til Amen. Hver eneste en som Herre, gitt her I kveld, og som bare gir trofast og sporadisk, Herre. Amen, når det passer, far, vi bare priser deg, far, velsign økonomien til hver eneste giver og partner, og alle de som har gitt I kveld, og alle de som har gitt denne måneden også, Amen, og som trofast gir, far, vi bare ber om en overnaturlig forøkelse og velsignelse Amen. Av alt de har og I Jesu navn. Ja, Amen, det bare ber vi om nå, Herre, I Jesu navn, for at det virkelig på slutten av året, Herre, at du ser alle de som har sådd og sådd og gitt og gitt. Kanskje ikke de har kjent at de har opplevd at de enda har høstet, men vi ber om at de høster nå, Herre. Amen, at det kommer høst nå I Jesu navn. Amen. Amen, vi enige om det? For Amen. Det to blir enige om å be om. Det skal de få av sin himmelske far. Ja. I Jesu navn. Amen. Takk og lov. Ja, og hvis du syk I kveld, legg hånda di på det syke sted, så bare be vi nå. Fordi ved hans sår har du fått legedom. Amen. Jesus, jeg bare priser deg, Herre, for det du ser til de syke. Du ser til de som har smerter. Du ser, Herre, alvorlige sykdommer. Herre, men du den som helbreder de syke.
Far, jeg bare priser deg, Herre, for din salvelsekraft går ifra topp til tå. Halleluja, berører mennesker nå rundt omkring i Jesu Kristi navn. Jeg bare takker deg for det, Herre, for det at du den som helbreder fra leddgikt her i Jesu navn. Du helbreder fra kreft. Jesus, jeg bare priser deg for det, for det at du Herre, og for det du vår lege. Vi priser deg for din godhet og nåde. Amen. Amen. Ja, da går vi mot slutten her, og bare en siste oppdatering da av det som har kommet inn, så har vi, målet vårt 5000 som i 3000, da får du den fantastiske 300, da får du den fantastiske kalenderen, og nå har vi nådd 2320 som da har kommet inn, og vi har fått inn 414 nå her i kveld. Tusen, tusen takk altså for at du har vært med og stått på. Takk at du med også og ber for oss, for det uten forbønn så stopper Visjon Norge. Da får vi ikke gjort noen ting. Men vi så takknemlige både til Herren og til deg i den store Visjon Norge-familien. Det var det vi hadde i kveld. Takk til alle sammen som har vært med og bidratt her nå. Gud velsigne deg og på gjensyn.